Hei igjen, og velkommen til Vanja Strikk. Jeg sitter her med adventskofta mi, 7 slag. Og jeg har gjort akkurat slik oppskriften sier, dag for dag. Jeg har strikket rangbord, jeg har strikket diagram 1, del 1 og del 2. Og så har jeg strikket en hel masse med bladlus. Og nå er jeg kommet så langt at jeg skal sette av merka til ermehull. Jeg har strikket ferdig den siste rapporten. Jeg strikker den fjerde størrelsen, og mitt arbeid måler nå ca. 46 cm fra bunnen av rangborden til her hvor jeg er nå. Første diagram 2 ble avsluttet med en omgang med ensfarget med farge 1. Her er det lysegrått hos meg. Og på den omgangen så skulle man enten justere maskeantallet med E pluss 1 maske eller minus 1 maske. Jeg hadde 288 masker på diagram 2, altså her hvor bladlusene mine er. Og jeg har nå justert med minus 1 maske til 287 masker. Så i dag, 10. desember, så starter jeg med å strikke diagram 3, del 1. Og da står det at på den første omgangen så skal jeg merke av til ermehull. Og i min oppskrift så står det strikk 65 masker. Det har jeg gjort. Her er mitt foran på min kofte. Strikk 65 masker, det har jeg gjort herifra og til hit. Så står det sett en merketråd og strikk 13 masker, sett en merketråd. Det er for å merke av det som skal bli oppklippsmasker til ermehull på samme måte som vi har oppklippsmasker til ermehull midt foran. Nei, ikke til mye ermehull, men vi har oppklippsmasker midt foran. Jeg har strikket mine 65 masker, og jeg skal nå sette en merketråd. Det jeg gjør, det er, jeg liker å ha den merketråden også i disse maskene, som på en måte er bunnen av det som skal bli ermehullet mitt. Så jeg strikker nå, her er det 65 masker, og så strikker jeg 13 masker til. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Og så merker jeg bunnen av disse 13 maskene. Rett og slett ved å legge inn en merketråd. Her har jeg en stoppenål med butt, eller som er butt i enden. Og så tenker jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Disse 13 maskene her, dem er det som skal være mitt ermehull. Jeg legger rett og slett inn en merketråd. Dette kan virke ganske omstendelig, men jeg liker å gjøre det sånn. Da vet jeg nøyaktig hvilke 13 masker det er som skal bli mitt ermehull. Og det kan virke mye det å ha 13 masker til oppklipp til ermehull. Men grunnen er at hvis vi har for eksempel bare 4 eller 6, så blir det et ganske grunt ermehull. Jeg ønsker at, det her blir jo siden, så jeg ønsker at ermet skal komme litt lenger inn på bolen, og det gjør det når såpass mye går over til ermehull. Det blir halvparten på vårt stykke, og så får vi ermet et godt stykke inn på selve bolen. Nå kan jeg strikke videre, nå skal jeg strikke bakstykket, og så skal jeg gjenta på andre siden, men det trenger ikke dere å se. Men her nå så har jeg mine merketråder, som jeg da kan la følge arbeidet videre oppover. La dem gå ut og inn av strikketøyet på samme måte som jeg har gjort midt foran med merketrådene til oppklippsmaskene der.
Veldig enkelt, veldig greit, og det viktigste her da, det er jo selvfølgelig å få det skille mellom hva som skal være på selve forstykket, sånn som her. Nå vil denne tråden, gule tråden, vil da gå mellom siste masken på forstykket, det som skal være oppklippsmasker, og mellom første masken på bakstykket. Sånn at jeg vet at det er dette sporet jeg skal sy i når jeg skal feste ermet når jeg kommer så langt. Det var et lite tips angående merking til ermehull. Du får ha lykke til med 10. desember. Vi snakkes!